Velkommen til Stokmarknes, som det heter. Glassnekkeren på vei til Ina, som bor I en tobannsbolig. Og der tror jeg hun trives godt, så vi får se da, hvor flott hun har fått det. Se her, ja. Etter å ha studert I Oslo, flyttet Ina hjem til vakre Stokmarknes. Her jobber hun som lærer, kombinert med et svært aktiv livsstil. Halvmaraton, sykleritt og toppturer preger en stor del av hverdagen. Når vi kom på besøk, har Ina nettopp flyttet inn I sin Villa Lilla. Det en populær tomannsbolig I to etasjer, med gjennomgående imponerende planløsning. Master bedroom, romslig gjesterom og bad ligger I første etasje, før en stilig trapp tar deg opp I andre etasje. Åpen stue- og kjøkkenløsning. I tillegg har hun en solfylt terrasse med en majestetisk utsikt over de mektige fjelllandskapet rundt Stokmarknes. Hei! Hei, god dag! God dag! Velkommen inn! Jo, tusen takk! Åh, nå gleder jeg meg altså! Ja, så fint å ha deg her! Takk! Ja, to etasjer. Ja. Og dette her jo veldig stor og flott gang. Skal vi ta en liten titt på rommet, kanskje? Ja, da begynner vi med gjesterommet. Hva det for noe? Nei, vi har jo allerede snakket om at vi har en aktiv livsstil her, ja. Så det jo treningsapparat. Du tror den holder? Så vidt jeg vet, så det kan jo bli litt artig hvis hele dørkarmen går. Skal bare henge sånn, skal ikke helt opp. Det jeg helt sikker på. Og inn her, hvem som bor her? Master bedroom. For her det bare du som bor. Og katta også. Ja, vi må ikke glemme katta. Nei. Sover katta her om natta? Ja. Hva dette for noen flotte medaljer? To maraton? Nei, jeg har ikke sprunget hele maratonen. Jeg har bare sprunget 10 kilometer og halv. Og inn her har vi? Bad. Bad. Yes. Ja. Ja, stort og fint. Stort og fint. Flere farger. Ja. Det jo kjempeviktig når du så aktiv som du. Her skal du jo vaske treningstøy og sikkert vaske deg selv og så videre. Jeg var her inne før det ble satt opp noen ting på veggene, og da føltes det knøttsmått. Ja. Så jeg var veldig fornøyd når jeg kom inn og innså det at nei, det faktisk større. Ja, for det ganske stor plass. Det ganske stor plass. God romfølelse. Ja. Ja. Så bra! Ja. Da har vi siste rom I første etasje. Hvem som bruker det? Det en gutt som her I Helgemoen. Ja, for du sånn avlastningsmor, det det heter? Avlastningsheim I hvert fall. Ja, ja. Det bra. Se her, ja! Her det jo åpent og flott. Lyst og fint. Her det sosialt. Ja, det det veldig. Og for en utsikt. Mm. Men du fornøyd med kjøkkenet? Ja, det romslig og god plass. I forhold til det sosiale så det veldig greit å ha koketoppen på øya, sånn at du har muligheter for å holde på samtidig som du har underhold. Og når du da ellers alene hjemme, så kan du stå og se på TV mens du lager mat. Ja, det viktig. Det veldig greit. Ja. Og så vi ut. Her går han og hygger seg. Ja. Bruker du mye tid her ute? Det har vært noen timer, det har det absolutt vært. Og så det opp denne knausen som du så glad I, der det så mye folk. Jeg heter Aksla I nærmeste delen her. Ja. Det ligger jo fint I navnet at det bratt. Hvor lang tid bruker du opp av? Mellom 20 og 30 minutter. Eller 4,5 timer som jeg har sagt. Nei, det ville du ikke. Det en knapp kilometer opp. 3,5 timer. Her skal det bli plen. Ja. Og? Platting. Ja, for du, du synes ikke grus noe særlig? Nei! Da har du litt jobb, da. Neste sommer. Åh, vi gleder oss. Sommer. Vi gleder oss allerede til neste sommer, men det jeg kan fortelle at dette her et fantastisk ut. Kjempeutsikt, kjempeflott dame og en kjempeflott Villa Lilla. Dette her kjempegodkjent.